President. En av hovedutfordringene i petroleumspolitikken fremover er å sørge for at mest mulig av petroleumsressursene tas opp av eksisterende felt på norsk sokkel. Stortinget behandlet sist høst en petroleumsmelding, og økt utvinningsgrad ble også der ansett for å være en av de viktigste oppgavene fremover. Bakgrunnen for dette er enkel. Estimater fra Oljedirektoratet viser at for hvert prosentpoeng vi kan øke utvinningsgraden for olje, så kan dette ha bruttoverdier på om lag 270 milliarder kroner med en oljepris på $70 per fat. Og som kjent så er oljeprisen i dag langt over det. Altså må disse estimatene sies være ytterst forsiktige. Utvinningsgraden på norsk sokkel er i dag ca. 46% dersom alle planer som foreligger for økt utvinning faktisk gjennomføres. Det er et høyt tall globalt, men det betyr like fullt at mer enn halvparten av oljen faktisk blir liggende igjen i reservoarene. Utvinningsgraden for gass er en del høyere, men også her er det et potensial for økt utvinningsgrad. Saken vi nå har til behandling gjelder plan for utbygging og drift av Åsgard undervannskompresjon. Dette prosjektet kan sies å representere en teknologisk milepæl ved at det flytter prosesseringsutstyr ned på havbunnen, både for å kunne redusere kostnader, men også for å øke utvinningsgraden. Denne undervannskompresjonen fører til at den samlede utvinningsgraden av gass og kondensat på Midgard-forekomsten stiger fra 67 til 87%, og på Mikkelfeltet fra 52 til 67%. Dette er en type teknologiutvikling som også kan benyttes på andre felt på norsk sokkel, slik at det er ikke bare disse lisensene som vil ha nytte av dette pionerprosjektet. Andre felt kan også benytte seg av denne teknologien for å øke utvinningsgraden og redusere kostnadene. Jeg vil rose lisensene og deres samarbeidspartnere for både å ta initiativ og faktisk iverksette dette prosjektet. Åsgard undervannskompresjon viser hvor viktig forskning og teknologiutvikling er for å kunne øke ressursutnyttelsen i eksisterende felt på norsk sokkel. Derfor prioriterer Høyre midler til forskning i de årlige budsjettene. Kostnadene ved prosjektet kan bli noe høyere enn de opprinnelige kalkylene. Stortinget ble av olje- og energiministeren underveis i behandlingen av denne saken gjort oppmerksom på en mulig kostnadsøkning på inntil 20%. Altså at investeringene kan øke fra 13,1 milliarder kroner til 15,7 milliarder kroner. Prosjektet ble likevel ansett for å være både samfunnsøkonomisk lønnsomt og robust. Det er en samlet komité som tilrår at plan for utbygging og drift av Åsgard undervannskompresjon godkjennes.